Tusen takk, president. Norge står ved et vendepunkt, president. Viruset og den økonomiske krisen som har fulgt har skapt store problemer, men ikke bare nye problemer. Allerede før pandemien snakket vi om mørke skyer på horisonten. Men jeg vil si at nå er det ikke lenger stille før stormen. Koronakrisen er langt fra over, men krisen er heller over i en ny fase. I tida fremover må vi både fortsette den nødvendige omstillingen av norsk økonomi, samtidig som vi må håndtere pandemiens effekter. Vi må fortsette å skape flere jobber. Vi må gjennomføre det grønne skiftet. Vi må fortsette utdanningsløftet, og vi må fortsette inkluderingsdugnaden, slik at de som i dag står utenfor arbeidslivet, kommer inn i arbeidslivet. President, de ulike koronatiltakene og krisepakkene til mangfoldige milliarder har vært nødvendige. Og selv om det har vært helt riktig å bruke penger på å berge arbeidsplasser og familier, er det også avgjørende at vi fremover nå fokuserer på å skape flere jobber og få flere tilbake igjen i jobb. Bare på den måten vil fremtidige generasjoner ha en minst like god verktøykasse som vi har hatt i møte med denne pandemien. President, koronakrisen førte til at vi nesten over natta fikk 300 000 arbeidsledige. Selv om arbeidsledigheten nå har kraftig redusert siden april, er det fortsatt krevende og usikre tider for mange. Veien ut av krisen handler derfor om å skape mer og inkludere flere. Vi må legge til rette for nye arbeidsplasser og få folk tilbake på jobb, president. Arbeiderpartiets svar på utfordringer så langt i debatten er de samme som før. Reversering av reformer, stillstand og økte skatter og avgifter og kampen mot private aktører. Det har vi ikke råd til. Fordi mens inntektene fra olje og gass går ned, blir vi flere eldre, vi føder færre barn. Det vil si at vi blir færre i arbeid som skal finansiere en verdig eldreomsorg for flere, samtidig som vi sakte men sikkert vil miste inntektene fra vår uten tvil mest profitable næring. Det betyr at det offentlige må bruke penger på en smartere måte enn før. Kommunereformen, avbyråkratiseringsreformen, jernbanereformen er eksempler på tiltak som gjør at staten kan spare penger et sted og bruke penger på varme hender i helsetjeneste og gode pedagoger et annet sted. Dette er reformer venstresiden er imot. Et annet eksempel er Nye Veier AS. Vi oppretter et privat selskap som jobber utelukkende med veibygging, har staten et potensial på å spare om lag 60 milliarder kroner. Også her er det uavklart hva venstresiden vil. President, Norge trenger en politikk som legger til rette for og ikke begrenser økonomisk vekst. Det er tross alt næringslivet som skaper verdiene som senere skal fordeles. Da kan vi ikke øke skattene og gi næringslivet flere reguleringer, slik Arbeiderpartiet og venstresiden vil. President, til tross for at hverdagen kanskje begynner å ligne en slags normaltilstand, er denne normaltilstanden langt unna for mange av Norges bedrifter og deres ansatte. For reiselivet, for kulturbransjen, for eksportbransjer er krisen langt fra over. Det betyr at selv om vi nå legger frem tiltakspakker, det kommer et statsbudsjett, det skal være tilpasset den økonomiske situasjonen, så må vi hele tiden være klar på at det kan bli behov for å gjøre flere justeringer, og da har vi sagt at vi skal gjøre det som trengs. President, i Norge har vi kommet gjennom harde tider før, og det har vi gjort sammen. Og skal vi fortsette å ha et samfunn med muligheter for alle i fremtiden, så må vi gjøre det vi alltid har gjort for å virkelig løfte Norge frem. Det er at barn ikke detter ut av utdanningsløpet, og at deres foreldre er en del av arbeidslivet. Takk, president. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Masud Gharahkhani. Gharahkhani. Gode president, mange av de som tjener minst i samfunnet, som bussjåførene som har streiket,
som barnehageassistenter som tar vare på unga våre, de har mistet kjøpekraft de siste årene. Det å leve har blitt dyrere, men lønna de skal leve av har ikke fulgt med på prisveksten. Pensjonistene våre, som har bygget opp verdens beste land å bo i, har tapt kjøpekraft. Men de 1% rikeste i Norge har blitt mye rikere, samtidig som de betaler minst i skatt. Og i staten og i de statlige selskapene ser vi en hinsides lederlønnsgalopp. Stadig nye direktører og toppledere med millionlønninger. En Vy-direktør som tjener 5,5 millioner kroner. En direktør i Statsbygg som øker lønna med 164 000 kroner bare på et år. Er Høyre-representanten overrasket over at Høyre-politikk øker forskjellen i Norge? Kapur? President, dette kunne vært en interessant debatt dersom premisset for spørsmålet var korrekt. Høyre-politikk bidrar ikke til å øke forskjellene. Først, la meg ta pensjonistene. Minstepensjonen har økt 3 ganger med det borgerflertallet, selv om AP i dag slår seg til brystet med det forslaget. Det viktigste forskjellen mellom de som tjener mye eller lite, det er å være en del av arbeidslivet. Derfor, president, har denne regjeringen satset på en inkluderingsdugnad. Derfor har denne regjeringen satset på en integreringspolitikk slik at flere lærer seg norsk og kommer i jobb. Derfor satser denne regjeringen på et utdanningsløft slik at folk gjennomfører skole og kommer seg jobb etterpå. President, vi kan gjerne telle opp lederlønninger, men det hjelper ikke den som står utenfor arbeidslivet. Og det er det Høyre-politikken har handlet om, sammen med våre partnere på borgerlig side, gjennom de siste 7 årene. Så premisset for representantens spørsmål er rett og slett feil, president. Rakhani. President, alle vi som bor i Norge er utrolig heldige at vi bor i et land bygd på den sosialdemokratiske samfunnsmodellen. En sterk velferdsstat og trygg økonomisk styring som gjør at vi kan stille opp for næringslivet i vanskelige tider. Men vi står også ved et veiskille. Forskjellene i landet øker. Og det vi har sett med høyresiden, det er at landsmøtet deres viktigste prosjekt er, det var å bidra til 25 000 nye nullskatteytere. Da stoler ikke jeg på Erna Solberg. Og det vi også ser, det er at høyresiden stemmer ned våre forslag på en total gjennomgang av lederlønninger i staten for å rydde opp. Så hva har dere egentlig konkret gjort de siste 7 årene for å rydde opp i lederlønninger i staten og kampen mot økte forskjeller? Presidenten minner om at talen skal rettes gjennom presidenten og ikke til motdebattanten. Kapur? President, jeg kan jo fortsette der jeg slapp. Arbeidet mot økte forskjeller har vært en viktig innsats og strategi for regjeringen. Det er nettopp derfor vi har sørget for å satse mer på utdanning. Slik at barn kommer seg gjennom skolen, den viktigste arenaen for utjevning sosiale forskjeller. Det er derfor vi, til tross for at det har vært økt innvandring, sørget for at vi har integreringspolitikk som gjør at de som oftest topper ulykkesstatistikkene, blir en del av arbeidslivet og blir en del av den statistikken hvor folk utjevner den sosiale forskjellen. Det er derfor vi også fortsetter å satse på norsk eierskap og norske arbeidsplasser gjennom en skatte- og avgiftspolitikk som gjør det lønnsomt å skape arbeidsplasser i Norge og lønnsomt å stå opp for de norske arbeidsplassene. President, formuesskattedebatten, vi kan gjerne ta den hvis vi hadde hatt mer tid, men kort fortalt så vil jeg si at det å senke formuesskatten på arbeidende kapital handler om å beskytte norsk eierskap og ta side med de norske bedriftseierne. Neste replikant er Hans Andreas Limi. Limi. President, representanten Kapur sa i sitt innlegg at det er uklart hva venstresiden vil og hva som er venstresidens løsninger. Og det er jeg helt enig i, men samtidig så er Fremskrittspartiet mest opptatt av hva vi på ikke-sosialistisk side kan både vil og kan få til. Og nå er det et veldig behov for å legge til rette for nye arbeidsplasser og i hvert fall ikke fjerne de arbeidsplassene som allerede er skapt til tross for den krisen vi opplever. Og et eksempel på det er jo innen varehandel. Vi vet at det er mange tusen nye arbeidsplasser som har kommet til fordi at grensehandelen er så å si null. Og da er det jo et spørsmål om hvordan kan vi bidra til at vi viderefører og opprettholder de arbeidsplassene ved å redusere avgiftene på grensehandelsutsatte varer. Og da er min utfordring til representanten Kapur, vil Høyre være med Fremskrittspartiet i å sørge for at vi reduserer avgifter slik at vi kan opprettholde og videreføre de mange tusen nye arbeidsplassene vi har fått i løpet av denne kriseperioden? Kapur?
President, svaret på alle spørsmålene som representanten Limi har vil han nok ikke få før budsjettet foreligger og vi også skal forhandle om det. Men det er også en levende debatt rundt skatt- og avgiftsnivået på grensehandelvarer i Høyre. Vi har nylig lagt frem et programutkast hvor vi har ønsket å ta opp den debatten. Og jeg vil jo si at selv om den debatten ruller som den skal i Høyre sammenheng, så har vi også gjennom de forhandlingene vi hadde for revidert nasjonalbudsjett rett før sommeren og krisepakken som var da, justert noen av avgiftene litt ned igjen eller tilbake til et tidligere nivå. Så får vi se hva statsbudsjettet bringer når det kommer denne uken, president, og jeg ser frem til forhandlingen med Fremskrittspartiet uten at jeg lover noe rett over en replikkrunde. Neste replikant er Emilie Enger Mehl. Enger Mehl. President, kommunene har fått stadig flere krav og utgifter under Høyre i regjering, uten at inntektene har økt tilsvarende. Regjeringen pålegger altså kommunene utgifter og nekter å kompensere ved å øke inntektene. Og i sommer så sendte fylkesmannen i Telemark og Vestfold ut et brev på vegne av regjeringen, hvor han ber kommunene rett ut om å kutte i tjenester ved strukturendringer og vurdere kommunesammenslåinger. Det vil si at regjeringen gjennom fylkesmannen ber kommunene om å gjennomføre kommunesammenslåinger, ber dem om å legge ned skoler, om å legge ned barnehager, om å legge ned sykehjem. Mitt spørsmål er, kan Høyres finanspolitiske talsperson bekrefte at det er Høyres offisielle politikk og regjeringens offisielle politikk å bruke kommuneøkonomi som et virkemiddel for å få lagt ned skoler, barnehager, sykehjem rundt i landet og for å tvinge fram kommunesammenslåinger, sånn som fylkesmannens brev legger opp til? Kapur. Presidents, regjeringens politikk og Høyres politikk for kommuneøkonomi er å styrke de norske kommunene, slik at de får økonomiske muskler og midler til å ta sine egne frie valg. Nettopp derfor har kommuneøkonomien under denne regjeringen blitt sterkere. Det var faktisk .no som gjorde en liten sjekk på denne påstanden fra Senterpartiet om at kommunene har fått dårligere økonomi. Og det man kunne konkludere med er at du må faktisk tilbake til forrige årtusen for å få se en bedre kommuneøkonomi enn under denne regjeringen. Robek-lista har aldri sett bedre ut under denne regjeringen. Og så er det slik at vi har tro på at kommunene finner sammen til gode løsninger, også gjennom den kommunereformen som var. Derfor var den basert på frivillighet, unntatt de områdene hvor det var nødvendig for å få til gode strukturer og løsninger. Og det er noe et stort stortingsflertall stilte seg ved, dessverre ikke sammen med Senterpartiet. Men jeg mener at en sterkere kommuneøkonomi over 7 år er et godt resultat fra denne regjeringen.